Velkommen til dette webinaret «Introduksjon til PowerUps». Aller først litt agenda hva vi skal snakke om her. Så vi tar en liten introduksjon til PowerUps. Vi forteller hvordan vi kan ta den tjeneste i bruk. Vi viser en eksempel på en velfungerende app som at dere kan få litt oversikt over hva man kan bygge der. Vi skal bli kjent med grensesnittet i PowerUps Studio, og neste del det er at vi skal opprette en app. Og i den delen, opprette en app, så skal vi snakke litt om hvilken maler som finnes, fordi at du kan faktisk starte hele jobben fra malen. Det finnes flere maler, og det er et godt utgangspunkt. Vi skal også nevne hvordan oppretter vi malen, altså hvordan oppretter vi applikasjon fra eksisterende data. Og data kan jo ligge på litt ulike steder. Det kan være SharePoint, det kan være Excel. Og fra ferdig data så kan vi opprette tre skjermes applikasjon. Vi skal også si litt om hvordan oppretter du appen helt fra bunnen av. Og mens vi gjør alle de tingene, så snakker vi litt om datakilder, det vil si data connectors, hvilke er tilgjengelige. Helt til slutt så skal vi snakke litt om administrere app, og vi nevner en del av miljøer og snakker om tillatelser. Vi kan starte å si litt om at PowerUps er en del av en litt større familie som vi kaller for Power-plattform. Og i den familien så ligger andre applikasjoner som kanskje noen av dere allerede har hørt om eller kanskje bruker allerede. Så der vi har Power Automate, hvor har vi mulighet til å automatisere ulike prosesser. Vi har Power BI, hvor har vi mulighet til å lage analyse og lage innsyn til data, hente data fra ulike steder og lage rapporter, dashboard. Vi har Power Virtual Agents, og så har vi, hvor har vi mulighet til å lage noen båter, chatbåter. Og så har vi Power Pages, hvor kan vi lage websider for blant annet eksterne brukere. De ulike applikasjoner, til og med PowerUps som vi skal snakke om i dag, som brukes for å opprette blant annet applikasjoner basert på for eksempel forretningsdata. Alle disse applikasjoner har en del til felles, og for eksempel blant annet det som vi kaller for data connectors. Data connectors er rett og slett applikasjoner som gir oss mulighet for å kommunisere fra for eksempel PowerUps med andre applikasjoner. Vi har AI Builder, hvor har vi mulighet til å legge til kunstig intelligens til for eksempel applikasjoner vi skal bygge ved å bruke PowerUps. Vi har Microsoft Dataverse, en dedikert database, Microsoft sin database som er ment for å lagre informasjon for eksempel som PowerUps skal bruke. Og vi kan legge sikkerhet der og så videre. Vi har noe som vi kaller for PowerFX. Det er rett og slett funksjoner, Excel-inspirerte funksjoner, som på en måte kan brukes for å legge til logikk, for eksempel en applikasjon som vi lager i PowerUps. Vi har også miljøer som vi har da mulighet for å administrere ulike miljøer som er tilgjengelig i Power-plattformen. Som sagt, i dag så vi skal konsentrere oss om PowerUps. Så la oss titte litt videre på det. Så hva er PowerUps? Som jeg nevnte i stad, del av litt større familie, Power-plattformen, men mange også sier
at PowerApps det kodefritt utviklingsverktøy for apper, tjenester og skjemaer. Så det betyr at alle har mulighet til å lage applikasjoner, velfungerende applikasjoner, nyttig som øker effektiviteten på kontoret eller noen andre steder, andre områder, uten at man er en utvikler. Og selvfølgelig, hvis man har lyst og kan og har behov, så man kan gjøre disse applikasjonene mer effektive, mer avanserte ved å legge til kode, men det er ikke kode, men kode er ikke nødvendig med en gang. Og så det som er typisk bruk, nettopp det at vi kan bygge applikasjoner, apper, basert på bedriftens data. Så vi kan lage litt mindre avanserte prosjekter som virkelig forbedrer effektivt at vi, jobben vi gjør, måten vi jobber på, uten at vi må involvere utviklere. De kan drive med mer avanserte prosjekter. Vi kan opprette skjemaer. Vi kan bruke PowerApps til å tilpasse SharePoint-lister. Egentlig så er det kreativitet som setter grenser. Hva kan vi få til? Det er mange muligheter. Men hvordan ta tjenesten i bruk? Så PowerApps finner vi da på nettsiden make.powerapps.com. Det er en online applikasjon som vi får tak i nettleser. Og der kan vi bygge applikasjoner, vi kan få tak i applikasjoner som andre har bygd, som har delt med oss, vi kan få tak i veiledning og dokumentasjon her. Så la oss gå til PowerApps startsiden. Enten åpne nettleser og skrive den adressen der. Jeg har allerede en link til den adressen. Så i nettleser så har vi åpnet adresse make.powerapps.no, og vi er i PowerApps startside. Hva vi har i det, hva vi har i det stedet vi har kommet fram til. Her så ser du at vi har en miljø. Vi oppretter applikasjoner eller får tak i applikasjoner fra en bestemt miljø. Vi skal snakke litt om disse miljøer senere, men der her kan du se i hvilken miljø du er i, og eventuelt du kan bytte til en annen miljø hvis disse miljøer er tilgjengelige for deg. Og så til venstre så har du navigasjon, og du ser den Power-plattformen vi har snakket om. Der står tilgang til de andre applikasjoner som er medlem av Power-plattformen. Så vi ser Power Automate, Power BI og så videre. Videre så er vi på Home akkurat nå, og der har vi rett og slett en side hvor vi har mulighet for å sette i gang, få litt oversikt over hvilken apper som er tilgjengelig her, også litt opplæring hvis man ønsker å bli bedre kjent. Og så har vi mulighet å starte og opprette applikasjoner, enten ved å bruke eksisterende data, eller ved å bruke layout, sidedesign, eller bruke en bestemt mal. Men hvis vi klikker på opprett, så har vi litt grann nærmere informasjon og mulighet for å opprette applikasjoner. Så vi har mulighet til å opprette starte fra ferdig data. Vi har mulighet til å opprette helt tomt applikasjon. Og så litt lengre ned så har du mulighet til å starte fra maler. Starte fra maler. Og du ser at det er forskjellige maler å velge mellom. Og de maler er forskjellige typer applikasjoner. Du ser at du har modelldrevet app. Og du har
Canvas app, også det vil si Lærets app, også litt lengre ned, så kanskje vi finner også en som heter disse Power Pages. Men hvis jeg da klikker på blank app, hvis jeg klikker på opprette en tom app helt fra bunnen av, så ser du det der står at vi har mulighet til å opprette litt forskjellige applikasjoner. Så de malene er av forskjellige typer, enten Lærett eller modelldreven app eller webside. Vi kommer tilbake til det etter hvert. Og så litt lengre ned så har du da mulighet å rett og slett bli bedre kjent med programmet ved å ta litt sånn noe kurs og se på ulike videoer. Og så litt lengre ned her så har du mulighet å forhåndsvise disse applikasjoner som enten du laget selv eller andre har delt med deg i den bestemte miljøet. Herfra så har du en del muligheter for å nettopp dele applikasjoner, se detaljer, få tak i kanskje link til å dele den applikasjonen i ulike steder, andre steder som embedet til noen andre steder. Videre så har vi en seksjon da, hvor noen av de tingene er tilgjengelig til bruk hvis vi har litt høyere lisens enn bare den lisensen som er standard i Microsoft 365. Og da er det både tables og choices, de er knyttet til Dataverse, en spesielt dedikert for PowerApps, Microsoft sin database. Den krever litt ekstra lisens, men som sagt, man kan titte litt på hvilke tabeller som er klare til bruk, og hvilke choices, hvilke valg som er klare til bruk. Og disse valg, det er rett og slett en, når vi skal bygge kolonner i en tabell som har noen valg, så kan vi på en måte ha disse valgene tilgjengelig, enten velge fra de som har standard eller bygge sine egne. Flows, det er rett og slett en annen navn til den applikasjonen som vi kaller for Power Automate. Der lager vi nettopp flows, der lager vi flytter som rett og slett kan automatisere en del prosesser, så alt som ikke vi kan få gjort liksom i PowerApps, så kan vi da gjøre det via Power Automate. Så alle aktiviteter som vi ønsker og at de skjer automatisk. Og så har vi da mulighet å bygge chatbåter. Så det er PowerApp Studio. Vi kommer tilbake dit hvert øyeblikk, men før det så fortsetter jeg litt grann med presentasjonen min. Og før vi går videre og ser litt grann nærmere på både PowerApp Start-siden og selve PowerApp Studio, der vi oppretter applikasjoner, så tenker jeg at jeg skal vise dere en liten eksempel på en ferdig utviklet, veldig enkelt applikasjon, men håper at det gir dere en litt bedre bilde hvordan dette kan fungere. Så jeg har en eksempel på en applikasjon som heter Kursbestilling, hvor vi har tre skjermer, eller fire skjermer da, eller tre skjermer. Første skjerm, den viser rett og slett tilgjengelig kurs man kan melde seg på. Før man melder seg på kurs, så kan man klikke på kurset og lese litt detaljer om kurset. Man har bestemt seg, så kan man klikke på et bestemt kurs, en eller flere. Og så vil man da på neste skjerm, ved å klikke på neste knappen, på neste skjerm, så vil man få liste over de kursene man har valgt på forrige skjerm. Man kan ombestemme seg og fjerne noen av de kursene som man har valgt, eller beholde alle sammen.
Og så fylle ut påmeldingsinformasjon og bestille kurs. Og når det gjort, så bruker blir da sendt til en siste skjerm hvor bruker får beskjed at påmelding har vellykket. Hvordan den applikasjonen bygd, og hvordan den fungerer, og hvilken datakilder den applikasjonen bruker. Hvilken koblinger den applikasjonen bruker, data connectors. Jeg kan gå på den kursbestilling-applikasjonen, bare for å vise dere litt hvordan den fungerer i virkeligheten. Så ser du at jeg kan velge et kurs, eller ombestemme meg, men jeg kan også klikke på kurs for å lese innholdet. Og hvis jeg har lest, så kan jeg bestemme meg, kanskje ta to stikker, så kan jeg gå videre. Og da har jeg fått listet opp de kursene jeg har valgt, kanskje jeg ombestemmer meg, jeg vil ikke ha den allikevel. Og så da kurs jeg har valgt, den har fylt ut allerede, så det eneste jeg må gjøre, det å fylle ut påmeldingsinformasjon. Og så bestille. Hvis alt gikk fint, så får vi da beskjed om at dette fullført. Ok, hvis jeg da går til Microsoft, startside for Microsoft 365, og så får tak i en SharePoint-område, hvor sildne dataene mine ligger for den applikasjonen, så ser du da at jeg bygde en applikasjon basert på to lister, og den ene liste, det var kursdetaljer, så jeg koblet meg til en SharePoint-liste, kursdetaljer, hvor i enhver tid jeg kan legge til nye kurs og oppdatere de, informasjon om de og så videre. Så dette en kilde. Det derfra applikasjonen vi henter informasjon. Men når vi da valgte noen kurs i applikasjonen, så og bestemmer oss og melder oss på de valgte kurs, så informasjon da, påmeldingsinformasjon blir lagret i kurspåmeldingerlista. Så hvis vi bare dobbeltsjekker om den siste påmeldingen har kommet, da ser du at vi har fått en påmelding. Ole Brom, Gmail, telefonnummeret, og så det kurset. Ikke sant? Så da det to SharePoint-lister. Så en applikasjon kan bruke flere connectors, flere datakilder. Det kan være samme type som i det tilfellet SharePoint, men det kan være også ulike typer kilder. Så det kan være både databasen, SharePoint, kanskje Excel, eller bygger vi den på Dataverse som jeg nevnte tidligere. Så da var det en eksempel på den applikasjonen, og så vil jeg da komme tilbake til min presentasjon. Så tilbake til hvordan vi kan opprette applikasjoner. Så vi kan opprette applikasjoner fra bunnen av. Vi kan opprette det på data, ferdig data, eller basert på mal. Det har vi nevnt allerede. Det opprette fra bunnen av, kanskje det det mest hensiktsmessig, fordi da kan du virkelig bestemme alt sammen. På data, basert på data, så det en stor fordel. Hvis du har helt ny i Power Apps, så får du en enkelt, velfungerende applikasjon som inneholder kun tre skjermer. Og så kan du dive inn og lære litt hvordan den er opprettet, hvilke komponenter den applikasjonen har i seg,
og på en måte bli bedre kjent. Og fra mal er det også veldig lærerik, fordi man kan etter hvert, når man bygger sine egne applikasjoner, så kan man også titte litt på hvordan forskjellige ting ble løst, og også ta litt de ideene og overføre til sitt eget prosjekt. Eventuelt finner du en mal kanskje som tilfredsstiller dine behov, og du bare tilpasser koblinger, pålogginger, og sånn at den applikasjonen fungerer helt perfekt for deg med en gang. Og så snakket vi om at det var de tre forskjellige typer. Vi hadde lærerettsapper, og det er de som vi kan bygge direkte fra den standardlisensen som er inkludert i Microsoft 365. Ønsker du å bygge modelldrevne apper, så må du ha litt høyere lisens, og disse appene på en måte lagrer informasjon i den Dataverse, Microsoft sin database. Og du har mulighet, som jeg nevnte tidligere, også å lage portalapper, det vil si en websider som man kan dele på veldig enkelt måte med eksterne kunder, som også krever spesiell lisens. Og jeg kan nevne litt straks om hvilken type datakilder som er tilgjengelige, og det er utallige mange kilder. Den antallet med kilder de vokser opp hele tiden, og hvilken datakilder du har tilgang til kan være påvirket fra hvilken miljø du jobber i, og hva IT bestemte at hvilken datakilder i bestemte miljø er tilgjengelige. Ja, så la oss starte en liten demonstrasjon, at vi rett og slett setter i gang og oppretter rett og slett et power-ups fra et mal. Så vi kan velge blant maler som finnes. Og så kan vi da utforske litt grann hvordan det fungerer. Jeg har valgt å presentere for dere en mal som heter Power-ups Training. Den anbefaler jeg stark, fordi at den applikasjonen er rett og slett en enkelt applikasjon som hver skjerm i den applikasjonen. Det er en leksjon som du kan ta, og på den måten så ikke bare utforsker du å opprette app fra en mal, men også lærer du det grunnleggende hvordan power-ups fungerer. Så det vil jeg si at det er anbefalt at alle skal kikke via den malen, og så kikke inn i den malen, og så lære på egen hånd det grunnleggende. Så la oss velge denne. Så jeg går direkte til eksempelet min, power-ups training. Så jeg kan bare lukke noen av de tingene som jeg har åpnet før. Så vi er i power-ups, vi er på create, og så kan vi da gå litt lengre ned, og så finne ut disse malene. Ved å klikke på en app, så kan vi lese hva den gjør, hva den trenger, og hvilken type den mal er. Vi kan navne den appen, og så opprette. Jeg kan også lukke og finne fram den malen som jeg ønsker å bruke, og den heter Power-ups Training Canvas App Lærerettsapp. Så følger denne. Og så kan vi bare skrive hva den skal hete. Jeg kan gi mitt eget navn, eller jeg kan rett og slett tilpasse det navnet her. Jeg kan for eksempel si hvilken dato er i dag, 7. Mine 2003. Vi får ikke lov å ha punktum, så 7. 9. 23. Og så kan vi trykke ved å opprette. Når skal vi opprette en app, enten fra data, eller fra mal, eller helt fra bonda, så fra power-up start-side flytter vi oss til power-up studio. Og i power-up studio, så power-up studio er en miljø hvor vi på en måte utvikler applikasjoner.
så er det sånn at vi må vente en liten stund, og så åpner den seg sikkert straks. Ok, så da har vi fått applikasjon. Jeg kan også velge Make my own app. Jeg skal opprette min egen. Jeg kan rett og slett lagre den applikasjonen på et kilde. Jeg kan velge om jeg kan lagre den for eksempel på OneDrive her. Og så da. Vi venter en liten stund der også. Og vi er straks igjen tilbake i PowerUp Studio, der vi skal utvikle malen, men siden vi, eller tilpasse malen siden vi startet fra en ferdig mal. Ok, så den applikasjonen har gjort om til vår egen. Den er lagret på OneDriven. Den ligger i demonstrasjoner miljø. Jeg kan bare gjør den litt grann større, så ser du at en liten sånn runde på PowerUp Studio, hva vi ser her. Aller først så har vi en navigasjon her til venstre, og den navigasjonen står på trevisning. Og den trevisning er veldig praktisk fordi at den viser hvilke skjermer har vi, altså applikasjonen vår består av. Så du ser at den applikasjonen består av mange skjermer, og hver skjerm så er en slags leksjon i det tilfellet. Så bruker kan navigere mellom skjermer, og så lære på en måte for eksempel om navigasjon, om formler, variabler, og så videre, og så videre. Så hvis jeg utvider en skjerm, så på skjerm ligger ulike komponenter. Komponenter som skjermen har blitt bygget av. Så i dette tilfellet så det ligger noen grupper av komponenter, og hvis jeg åpner gruppa opp, så ser du at det ligger forskjellige, hvis jeg klikker på de forskjellige kontrollere, altså komponenter sier jeg, men også, de kalles også for kontrollere, da ser jeg at jeg har en HTML-tekstboks, jeg har en rektangel, jeg har en vanlig tekstboks, ikke sant? Så de kontrollere rett og slett som ligger på skjermen bygger på en måte det vi ser på. Og disse kontrollene på skjermene kan vi sette fra insert. Så helt på toppen der, eventuelt på den meny til venstre, du har sånn plussknapp der og pluss der oppe, så jeg kan sette sånne kontrollere inn i en skjerm for å bygge applikasjonen som jeg ønsker den skal se ut. Så jeg har populære kontrollere som er veldig ofte i bruk. Jeg har de kontrollene også delt i andre kategorier som det blir lett å finne dem fra. Så hvis jeg ønsker å skrive noe tekst, jeg kan bruke for eksempel penskriving, jeg kan bruke en knapp, jeg kan bruke vanlig tekstboks, det kan være Dropbox, og så videre og så videre. Hvis jeg skal vise fram ting, ikke sant, så kan jeg bruke ulike kontrollere. Hvis jeg skal bruke noe media, så kan jeg også bruke noe kontrollere derfra. Hvis jeg ønsker å bruke for eksempel noe med ikoner, kanskje noen ikoner, diagrammer, så da ligger de forskjellige kontrollere som jeg kan bruke til å bygge applikasjonen min. Også de kontrollere har sine egne egenskaper som vi kan endre på, som for eksempel den tekstboksen der når den er markert, så den har ulike egenskaper. Du kan endre på justering av tekst, for eksempel størrelse på tekst. Du kan endre ulike andre ting. Du ser her nede. Vi kan endre egenskaper ved å på en måte fylle ut den skjema som jeg viser akkurat nå manuelt, eller vi kan tilpasse en kontroller ved å bruke funksjoner. Du ser at PowerUp Studio ligner litt på to
programmer som kanskje du har vært borti før, enn som jeg en PowerPoint, hvor vi har rett og slett liste med ulike, skal vi se, klikker bare rundt sånn at ikke vi ruller og klikker noen andre steder, liste med skjermbilder, ikke sant? I vårt tilfelle i PowerApp så er det skjermer, men i PowerPoint så heter vi det skjermbilder, og på hver skjermbilde ligger liksom forskjellige tekst og bilder og greier, ikke sant? Så det ligner veldig på PowerPoint her. Og så kan vi opprette en ny skjermbilde, i det tilfellet ny skjerm. Men det ligner også på Excel, fordi at når vi da på en skjerm velger, altså skjerm er også en kontroller, men enten vi ønsker at en skjerm som er en kontroller skal oppføre seg noe spesielt, og så vi ønsker å legge til et eller annet logikk på det, så kan vi skrive en funksjon her i formellinjen. Så det ligner litt på Excel, for da har vi X-Fex-knappen, og så har vi mulighet til å lage noen funksjon, bruke, skrive noen funksjon der. Om det gjør vi for selve skjermen, eller om vi gjør det for noen av disse andre kontrollere som skjermen består av. Så det ligger mange forskjellige typer funksjoner. De er veldig sånn Excel-inspirert, så hvis du har vært i Excel før og jobbet med funksjoner, så vil du ikke få store utfordringer, fordi noen av funksjonene er helt identiske, andre er kanskje spesielt opprettet for power-ups, men konseptet er det samme. Du har navn, du har parenteser, du har komma som skiller argumentene fra hverandre. Ja, så du merker rett og slett en controller, du velger hva du ønsker å tilpasse, for eksempel synlighet, og så kan du skrive en funksjon, for eksempel vis funksjon, vis et land som den knappen eller den teksten skal være synlig, hvis ikke, så den skal ikke være synlig. Så da er det som er mulig. En annen ting som dere ser her, det er vi kan legge til mer medier til vår applikasjon. Vi kan bruke det som jeg nevnte tidligere, Power Automate, og så hvis noen allerede lagde kanskje noen flyter som jeg kan bruke til den applikasjonen, eller jeg lager noe spesielt for å løse et eller annet automatisjon i min applikasjon, så kan jeg opprette en flyt og så koble den opp til min applikasjon. Og så har vi litt andre, mer avanserte tingene her, men jobber litt med variabler også, etter hvert som man lærer om det også. På toppen der, i PowerApp Studio, så har vi da mulighet å kjøre applikasjon. Så hvis jeg trykker på applikasjon her, så ser du at jeg kan lese leksjon, jeg er på velkommen side, og så kan jeg da klikke på next for å gå videre til neste side. Og igjen, på neste side så må jeg lese hva som må gjøres, må utføre handling og fortelle at jobben er gjort, og neste. Og på den måten så skal du på en måte gå via alle skjermer og lære det grunnleggende om Power Apps. Så i dette tilfellet, for eksempel, så ser du at du har alltid beskrivelse hva du skal gjøre. Du skal gå tilbake til PowerApp Studio, endre på fargen, endre på størrelsen og legge til en bilde. Når disse oppgavene er gjort, så kan du gå videre. Så jeg kan ta Escape, og så rett og slett gjøre det som ble fortalt. Så her kan jeg endre på farge, her kan ved å gå til innstillinger, og så der, og da kan jeg, her kan jeg endre på størrelse. For eksempel jeg skriver 14. Her kan jeg gå og legge til en bilde. Så jeg kan godt velge en bilde som er
istedenfor å legge til et bilde fra galleri, så kan jeg liksom rett og slett velge en power-ups-bilde. Så ikke sant? Da ser du den next-knappen dukke opp. Så hvis du gjør alle oppgavene på den ene sliden, så går du videre til neste leksjoner. Så dette anbefaler jeg sterk. Ok, men la oss se også hvordan vi kan opprette applikasjon fra data. Så jeg går tilbake, og denne gangen så velger jeg ikke å lagre endringer i den applikasjonen. Og så går tilbake til PowerUps startside. Hvis jeg kan vise dere en gang til her, hvis jeg går til Microsoft 365, og så går jeg da til SharePoint en gang til. Dette er mitt favoritt datakilde, som er veldig enkelt å få tak i. Vi har allerede masse data som ligger i bedriften i SharePoint. Hvis jeg går til den SharePoint-området som heter PowerUps kurs, så ser dere at jeg har litt ulike lister, og blant annet så har jeg en liste som heter fravær. Og den lista fravær, den inneholder litt forskjellige kolonner, den inneholder dato for fraværet, når fraværet fant sted, avdeling, personen var borte som jobber i, hvilken grunn den personen hadde for å bli borte, et eller annet fiktivt kostnad. Så jeg har allerede data, så la oss lage applikasjon basert på disse data. Hvordan gjør vi det? Så bare lukker den her, og så går tilbake til PowerUps startside, make.powerups.com. Og her kan jeg si at jeg ønsker å starte fra SharePoint. Mm-hmm. Og hvis jeg da velger å starte fra SharePoint, så kan jeg klikke på SharePoint. Og så da får jeg har allerede, her ligger liste over connectors, liste over datakilder som på en måte jeg allerede er på logget på. Du kan også legge til nye datakilder og logge deg på der, som du kan bruke i din applikasjon. Hos meg, jeg skal koble meg til SharePoint, jeg er allerede på logget, og der har jeg liste over siste brukte sider, SharePoint-områder, så jeg kan klikke på kurs på apps, akkurat den side SharePoint-området vi har i stad vært i. Og inni der så har jeg litt forskjellige lister jeg kan velge mellom, så jeg kan lage applikasjon på. Så jeg kan velge den fraværlista. Jeg kan velge Connect. Og da PowerUps jobber veldig kjapt på spreng egentlig for oss for å opprette en ferdig, velfungerende applikasjon. Så applikasjonen er på plass, den er bygget ferdig, og legger merke til i PowerUps Studio, fordi der vi flytter oss til. Vi har en applikasjon som inneholder tre skjermer. Første skjerm, det er browse screen, og så har vi detaljer, og så har vi redigeringsskjerm. La oss kikke hvordan den applikasjonen ser ut, og hva den viser. Så jeg kan trykke på forhåndsvisning, kjøre applikasjon. Da ser du at jeg har første skjermen. På den skjermen så er jeg kanskje ikke kjempefornøyd på hva den valgte å vise fra grunnlaget. Det ser sånn at den valgte å vise tre første kolonner, ID for person og fra og til dato den personen var borte. Så er det den applikasjonen valgte å vise disse tre kolonner fra grunnlaget. Men som sagt, det her kan jeg bare velge selv hva jeg ønsker å vise, så jeg kan tilpasse dette her. Når jeg klikker på den pila der, så kan jeg gå inn i den raden på en måte, og så se detaljer, hvem det var, hvilken fravalggrunn, hvilken kostnad, da kan jeg se på en måte alle informasjonene for denne fravaret, for dette fravaret. Jeg kan slette den raden i data. Jeg kan redigere den raden, så kan jeg si for eksempel at kostnad var forresten 1000 kroner, ikke så mye. Da kan jeg rett og slett klikke på den knappen, så kan jeg lagre data tilbake til kilden i SharePoint.
Ikke sant? Og så kan jeg gå tilbake her. Jeg kan sortere det jeg ser her på applikasjonen min. Jeg kan oppdatere informasjon. Jeg kan faktisk søke på ting. For eksempel kan søke på et eller annet jeg vet jeg ønsker å se på. Og så kan jeg faktisk legge til nye fravær. Så jeg kan angi ansettid, dato og så legge nye fravær. Og hvis jeg trykker på den submit item-knappen, så selvfølgelig data blir lagret tilbake til SharePoint. Akkurat nå så kan jeg velge å ikke gjøre det. Du ser også at du kan forhåndsvise den applikasjonen på ulike enheter. Så det kan være tablet, det kan være telefon, det kan være nettsida. Så du kan teste og sånn vil det se ut på akkurat for eksempel Apple, iPad, ulike av ulike typer eller annen custom størrelse. Akkurat nå så rett og slett jeg avslutter den presentasjonsvisningen. Gå tilbake til PowerApp Studio, og så kan jeg vise dere hvordan vi kan gjøre eventuelle tilpasninger og endring på den applikasjonen som blir bygget automatisk for oss. Ja, du kan gjøre litt forskjellige. Husk på det at data er bygget på et grunnlag, så du må kjenne det grunnlaget godt, du må vite hva heter de ulike kolonner, så legg merke til at applikasjonen, hvis jeg går til den første skjermen, så applikasjonen er bygget på en galleri, du ser den inneholder den applikasjonen består av tre skjermer. Den ene skjerm inneholder en galleri, og da ser du at når jeg klikker på den gallerien, så ser du en sånn firkant der borte. Og galleri i PowerApps brukes for å vise informasjon fra en kilde. Så legg merke til at den galleri er koblet til en ekstern kilde som heter fravær, som er nettopp den SharePoint-lista. Og derfra viser vi rett og slett rader fra den kilden. Og når vi jobber i en sånn galleri, så jobber vi bare på den første delen i gallerien. Jeg bare får tak i den her først. Her. Sånn. Så jeg kan tilpasse den første delen i gallerien, og alle andre elementer blir presentert på akkurat den måten jeg tilpasser her. Så hvis jeg skulle gjøre noe endring, så gjør jeg i den første boksen her i galleri. Så for eksempel, i stedet for å vise ansattnummer, så kunne jeg tenkt meg å vise navn på person. Så hvis jeg trykker på den tekstboksen der, så ser du i formelinjen så står det this item, ansatt ID. Og this item, det betyr den kilden vi koblet oss til, og den informasjonen, den kolonna ansatt ID. Ikke sant? Men hvis jeg tar vekk ansatt ID, for det er ikke ID jeg vil vise, jeg tar vekk også punktum og skriver punktum på nytt, da får jeg liste over de andre kolonner i grunnlaget mitt. Og da finner jeg kanskje navn i stedet for. Da velger jeg navn, så blir det this item, altså den kilden vi koblet oss til, kolonna navn, da viser jeg navn i stedet for. Selv om jeg, altså siden jeg endrer det her, så alle de andre elementer får endret det også. Og så kan jeg tenke meg, ok, der vil jeg vise dato, det er helt fint, jeg kan godt vise den datoen, men jeg kunne tenkt meg at den datoen er litt sånn, ser penere ut, at det holder bare at det skal være 28 punktum, altså 04 siden det er april, punktum 2005. Så jeg vil formatere den datoen. Da har jeg de funksjoner jeg snakker om. Da kan jeg på en måte den informasjonen gjøre om til argumentet i en funksjon som kan formatere datoen for meg. Så jeg kan bruke funksjonen som heter tekst, for eksempel. Jeg kan bare begynne å skrive tekst. Og så, jeg mistet den der this item teksten. Og funksjon tekst har to argumenter. Og så verdi som, det er det første argumentet, verdi som jeg ønsker å endre på. Og så kan jeg ta komma. Og neste argumentet for funksjontekst, det er
i hvilken format en skal jeg vise den datoen. Og da i Ghostein så kan jeg fortelle at jeg vil vise dato i formatet DD for dagen, punktum, MM for måned, punktum, og III for year, for år. Avslutte parentes, nei, avslutte Ghostein og parentes slutt. Og da ser du med en gang at den datoen ser veldig mye penere ut, ikke sant? Så jeg har mulighet til å påvirke ting. Og for eksempel, jeg kunne sagt at jeg vil ha et tekst fra på den dato, og så til på den andre dato, ikke sant? Så da kan jeg fortsette redigering, da kan jeg igjen lage en funksjon. Så den tekstboksen, sin tekst, du ser at jeg kan velge litt forskjellige, sin tekst, skal oppføre seg sånn og vise sånn og sånn, ikke sant? Så rett her foran der, så jeg velger å skrive for eksempel i Ghostline, all teksten jeg vil ha i Ghostline må være i Ghostline, så skriver fra, kolon, lage en sånn mellomrom, Ghostline, og så kan jeg bruke sånn og-tegnet for å kjede sammen min tekst med den teksten som kommer fra kilde, som er formatert i tillegg. Så da ser du at resultatet blir så fint at det står tone har vært borte fra, og så data som ser penere ut, og så videre. Jeg kan si for eksempel at jeg vil at tone skal få da for eksempel litt større tekst. Jeg vil ha for eksempel 30. 30. Og kanskje jeg ønsker at 30 kanskje er for mye, jeg tar 25. Ikke sant? Så da ser du at jeg tilpasser ting. Så jeg kan bruke tid og energi og på en måte gjøre en applikasjon så pen som mulig, og så bruker jeg den, gjør den tilgjengelig for eksempel i Teams, og så folk kan legge sin fravær og få tak i informasjon om det, og så videre. Ok, det var en metode. En annen metode for å opprette apper, så vi har sagt at det er å opprette dem fra bunnen av. La oss kjapt kikke på det. Vi har en kurs, en dagskurs, hvor kan du lære å opprette den helt fra bunnen av, lære alle detaljer, men jeg kan ta bare kjapt en liten overblikk. Så hvis du vil lagre den applikasjonen, så kan du klikke på her, lagre som. Jeg velger ikke å lagre denne, så kjapt på det. Ikke lagre endringer, og gå videre bak, altså gå videre tilbake til PowerUp startside. Hvis jeg skal opprette applikasjonen helt fra bunnen av, da skal jeg gå til Tom app, og så skal jeg velge Lærets API, og med at den er inkludert i den Office 360, eller Microsoft 365-lisensen. Klikker på Create, og så kan jeg velge hva applikasjonen skal hete. Jeg kan kalle den for intro. Også dagens dato, og velge format den applikasjonen skal ha, og så opprette. Og da flytter jeg meg til en PowerUp Studio, og denne gangen den er veldig tomt, ikke sant? Jeg har bare en skjerm, den er helt tomt, inneholder ingen komponent, altså ingen kontrollere på det, og det er ingen data som er koblet til den applikasjonen. Så hvis jeg for eksempel ønsker å koble til noen data, så kan jeg klikke på data her, og så kan jeg velge add data, legge til data. Der kan jeg søke på nettopp disse forskjellige ulike connectors. Jeg kan søke på SharePoint, jeg kan søke på Excel, databaser, alle mulige type connectors som du har tilgang til. Ikke sant? Så da kan jeg velge ulike connectors. Jeg kan velge SharePoint igjen, og må da logge meg på. Og igjen fra SharePoint så kan jeg koble meg igjen på den SharePoint-området i dette tilfellet, som heter CurePowerUp. Jeg har litt forskjellige lister, SharePoint-lister der, som jeg kan bruke som utgangspunkt til å bygge min egen applikasjon helt fra scratch. Så jeg kan for eksempel velge denne, og så si at jeg vil bruke den der fravær-lista en gang til. Connect, så jeg skal koble meg til, og da ligger datakilde klar. Og jeg kan legge til ulike typer kilder, som er klare, og når jeg går tilbake til
trevisning, så kan jeg rett og slett legge til ulike elementer i ulike kontrollere på skjermen, og vise data fra kilde, manipulere disse data, og så videre. For eksempel, jeg kan legge til en galleri, hvis jeg ønsker å vise data fra kilden min, så jeg kan velge til en galleri, legge galleri på min skjerm, og du ser at den galleri skal vise informasjon fra en kilde, og hvis jeg ikke allerede har noen kilder i applikasjonen min, som jeg kan velge fra nå, så kan jeg søke om andre og koble meg til de. Så akkurat nå så velger jeg den som ligger der allerede. Så galleri har sine egenskaper som jeg kan bestemme utseende på det. For eksempel, jeg vil ikke ha bilde, titel og undertitel. Jeg kan velge for eksempel bare galleri som ser ut som har bare titel og undertitel. Og igjen, jeg kan bestemme hva jeg viser. Jeg må ikke vise fra data. Jeg kan vise navn, jeg kan vise adresse, jeg kan vise andre ting. Da er det veldig kjekt å kunne grunnlaget, vite hvilken kolonner den har, og vise fram ting. Og så kan vi lage knapper, vi kan lage alle de andre tingene. Så slik man oppretter en applikasjon fra bunnen av. Men la oss gå tilbake her, så jeg går tilbake, og så velger Don't Save. Jeg skal ikke lagre denne her. Men la oss gå til apps, og jeg skal velge en annen miljø her. Jeg skal velge den miljøen der, for eksempel. Og da ligger litt forskjellige applikasjoner her. Så kan vi snakke litt om disse miljøer, fortelle litt om de miljøer og fortelle og dele applikasjonen. Så hvis applikasjonen er delt med meg, eller hvis jeg oppretter applikasjonen selv, så kan jeg gå på apps. Få tak i en applikasjon derfra. For eksempel, jeg kan da klikke på denne, og så ser du at jeg kan kjøre en applikasjon, jeg kan redigere en applikasjon, det vil si komme tilbake til Power Apps Studio. Jeg har mulighet til å dele den applikasjonen med noen kollegaer. Da skriver jeg for eksempel at jeg ønsker å dele den med Lise. Og du ser at jeg kan bestemme om Lise skal bare lese en applikasjon, bruker en applikasjon, eller hun kan bli medeier, og det betyr hvis jeg hakker for medeier for henne, så hun kan også bruke, redigere, dele applikasjonen, men hun kan ikke slette den eller endre meg som en eier. Jeg kan laste opp bilder av den applikasjonen, jeg kan fortelle litt hva den applikasjonen skal brukes til, og så dele en applikasjon med vedkommende. Hvis jeg vil, så får den personen en e-mail om at det har skjedd. Jeg tar cancel, skal ikke gjøre det. Og hvis jeg klikker på, det ligger alle de valgene ligger der, du ser at du kan eksportere en applikasjon fra det miljøet. Og hvis jeg går til en annen miljø, for eksempel demonstrasjoner, så da ser du at jeg kan importere en applikasjon for en annen miljø hit. Ikke sant? Så man kan flytte disse applikasjonene mellom miljøer. Jeg går tilbake til den miljøen jeg var i, og tilbake til den applikasjonen vi snakket om. Så hvis jeg merker en applikasjon, så enten bruk den menyen der oppe, eller prikk, prikk, prikk menyen der, så har du litt andre muligheter. Hva kan du gjøre? For eksempel legge til Teams. Du kan gå rett og slett på detaljer. Hvis vi går på detaljer her, så ser du at du har informasjon, detaljert informasjon om den applikasjonen. Du har en link som du kan bruke til å embedde den applikasjonen, for eksempel i andre steder, SharePoint, QR-kode som andre kan bruke for å få tak i applikasjonen din. Du kan også bruke App ID for å koble og vise den andre steder, så har du litt sånn sagt forskjellige muligheter. Jeg vil gå tilbake til min presentasjon, bare for å fortelle litt mer om
administrasjon av apper og disse miljøer. Så bare for å oppsummere, så et miljø er en administrativ avgrensning for apper, flytter og ulike regler, retningslinjer, policy, hvor jeg da for eksempel ikke kan sette opp flere miljøer dersom man har minst en premiumlisens da. Så miljø kan bestå av begrensninger i hvilke brukere som har tilgang. Også det kan være noen retningslinjer for hvilke koblinger eller handlinger som kan brukes sammen. En miljø kan ha sin egen dataverse eller en Dynamic 365-funksjonalitet, eller den kan ha sin egen approval historik for godkjenninger, for Power Automate. Så det er veldig kjekt å ha litt sånn oversikt over, og det er en måte på at de applikasjonene vi bygger treffer bare til de som skal få tak i det. Veldig kjekt å vite hvis man ønsker å teste litt mer og lære litt mer av, hvis man har blitt inspirert, så et team i Microsoft Teams som inkluderer PAL-plattform-appene får faktisk en eget miljø oppkalt etter navnet på teamet opp etter teamet. Så dette miljøet inkluderer litt begrenset Dataverse-kapasitet uten kraft for premium, men den gjør at du har mulighet for å på en måte teste litt grann den Dataverse og så se og, hvordan den kan opprette til datadrevne modellapper. Du kan også registrere deg på PowerUps Community Plan for eget utviklermiljø, oppkalt etter bruker, som der kan du også teste litt ting. Ja, så hvis dere har noen spørsmål, så gjerne som sagt skriv i chatten. Jeg kan stoppe opptaket, og så kan jeg ta og svare på disse spørsmålene. Så da vil jeg også si tusen takk for oppmerksomhet, og hvis du ønsker å lære mer, så vi selvfølgelig inviterer til vår heldagskurs, hvor kan man opprette en applikasjon helt fra bunnen av, som skal være velfungerende, legge til en del automatikk i det med tanke på logikk, med tanke på bruke noen funksjoner, så man kan virkelig prøve verktøyet. Og så kan du gjerne også se på YouTube-kanalen hos oss, der ligger mye spennende.